I dag lager vi noe så enkelt som en blomkålsuppe. Og en blomkålsuppe jo egentlig noe så enkelt som bare vann og blomkål i utgangspunktet. Og så må det bare smakes til litt, så da har vi litt fond. Vi har i fond løk og helmelk. En liten skvett. Så da det, også på toppen, så tar vi bacon og litt vårløk. Det kommer til å bli helt nydelig. Da begynner vi bare. Her så enkelt at det ikke sant. Da tar vi og kjører blomkål ned i mindre buketter. Skal vi se. Jeg bare skjærer inntil stammen her, så knekker jeg de bare fra hverandre. Superenkelt. Og alt det her skal bare oppi en kjele sammen med væska og kokes til det mørt. Og så kjører vi det etterpå med en stavmikser. Så tar vi til slutt vare på noen av de bukettene oppi kjelen med det. Så skjærer vi opp løken. I utgangspunktet bruker du 1 løk eller 2 små. Jeg har 2 små. Og da begynner vi med løken. Fryktelig enkelt. Promise. Og her det jo egentlig ikke så nøye hvor smått eller stort du skjærer det. For det skal jo kjøres med blenden med stavmikseren etterpå. Men det kan jo være greit at ikke det så alt for stort. Så det får kokt ordentlig. Der, og rett oppi gryta med det også. Og så tar jeg 8 desiliter med vann og fond oppi. Og 2 desiliter melk. Her kan du selvfølgelig leke med hvor mye du vil ha, hva og hvor og hvordan. Så skrur vi det bare på. Da skrur jeg det ganske hardt på i starten så jeg får kok på det, og så lar vi det stå til. Og mens jeg venter på det, så kan jeg jo bare skjære de baconene ned. Og det gjør jeg veldig enkelt ved å bare ikke ta det fra hverandre. Og så bare skjærer jeg det ned i små strimler. Sånn. Her bruker jeg en pakke med bacon til 3 stykker, cirka. Så tar vi vårløken også. Her liker jeg å bruke alt på vårløken, også det grønne, men jeg pleier å ta tuppa. Så skjærer jeg det bare ned. Sånn. Simple as that. Og så lar vi det bare stå og koke, jeg vet da rakker noe lenge, jeg kan I hvert fall tenke meg et kvarter. Vi får se litt, jeg skal fortelle hvor lang tid det har tatt når jeg ferdig, men jeg regner med et kvarter, kanskje 20 minutter. De ganske små de bitene. Ja, da tar vi tida fra nå. Da har det kokt I 5 minutter, da setter jeg på baconet. For vi steker på svak varme over litt lengre tid. Og jeg vet at man ikke trenger olje I når man steker bacon, fordi du vil ha olja fra baconet. Men fettet, bitte litt bare for å get things started, heter det vel på nynorsk. Og så når baconet ferdig, så heller jeg av fettet, sånn som jeg alltid gjør. Og så slår jeg vårløken oppi og rører noen runder med det. Der koker det litt mye kanskje. Så.
Kvarter ser riktig ut. Så langt vi har kommet nå i hvert fall. Da plukket jeg ut en par sånne buketter til hver bolle. Skal vi se, hvordan er det da, tror jeg? Hvordan er det da, tror jeg? Skje kanskje. Sånn. Så der ungefær, og så tar jeg det med stavmikseren. Se på det baconet begynner å komme seg. Og det baconfettet, det vet jeg hva vi skal gjøre med. Det skal vi faktisk ha oppi suppa, tenker jeg. Og så skal jeg smake på den. Her har vi hatt litt fond og litt sånn oppi, så skal vi bare sjekke. Jesus, det var godt. Jeg vil ha litt vel fløte oppi. Aha. Bare en skvett. Det er det som er så kjekt når du har ting i kjøleskapet, så er det bare å kjøre på. Sånn. Så lar vi den få et ordentlig oppkok igjen. Da kan vi gå bort fra den. Og gå over til en visp. Sånn. Vi har bacon oppi, eller ikke baconet, men litt av fettet. Noe sånt. Vi kan ha mer salt, ja. Den er helt perfekt. Tar vi det oppi her. Det er ikke farlig å si at den fikk oppkok, i hvert fall. Og da er vi der, tro det eller ei, da er det bare å legge opp. Da tar jeg først et par blomkåler. Der 2 er bra, ja. 2, sånn. Ser jo ikke det da. Det er jo typisk, mangler en kameravinkel der, altså. Suppa. Bacon oppå der. Og da er det bare en te som mangler. Så er vi klare til å begynne. Vann i munnen, ja. Jeg gjorde det. Så da er det vel bare å si kos dere. Det skal jeg. Ha det godt.